Utgangspunktet som Kjersti fortalte om er at vi har hatt en politisk journalistikk som har blitt mer og mer personfokusert over tid. Det gjør også noe med politikken og måten politikerne kommuniserer med velgerne på. Så er det også noen politikere som ønsker å endre journalistikken og som ønsker å ta til motmæle. Og det eksempelet vi ser her, det er to politikere, Audun Lysbakken og Torbjørn Røe Isaksen, som hadde en kronikk i Samtiden 2008, hvor de skrev, citat, «Den politiske journalistikken kretser stadig oftere om hvem som skal danne regjering, og ikke hva regjeringsalternativene skal gjøre». Det de sikter til er selvfølgelig personifisering, og det at man ikke er opptatt av sak og politikk, men av person og personlighet og private sider ved politikerne. Det ønsket de å protestere mot, og skrev denne artiklen i 2008. I 2008, det var også da begrepet sosiale medier ble brukt i økende grad, og ble et etablert begrep i Norge. Det var i 2009 at norske politikere tok i bruk Facebook for første gang, og i 2013 så var det nesten obligatorisk i lokalvalget å være på sosiale medier. Politikerne åpnet Twitter-kontor og Facebook-kontor før valget og brukte det som valgkampboder, som de da også, noen av de stengte etter valget. Det var jo ikke alle, men noen gjorde det på den måten. I dag har det jo endret seg, og vi har fått større kontinuitet. Man bruker sosiale medier gjennom hele året i større grad, selv om det selvfølgelig brukes mer intenst under valgkamper. Så på dette tidspunktet så tok noen politikere til motmæle mot personifisering, som de mente da etablerte medier, TV, radio, avis, kjørte i retning av. Så ser vi da, ok, nå har sosiale medier kommet, alle politikere bruker Facebook på hver sin måte, og Twitter i litt varierende grad, og Instagram, man tar det i bruk på sin måte. Men det er også noen fellestrekk, selv om det er veldig store variasjoner, ekstremt store forskjeller mellom hvordan politikerne bruker det her i Norge. Noen bruker det veldig aktivt, noen bruker det lite, og noen bruker det veldig til det visuelle, og bruker veldig avanserte virkemidler, bruker veldig mye påkostede effekter, mens andre gjør dette på et lavbudsjett og mer som privat initiativ. Men trass i forskjeller så finner vi også noen fellestrekk, og jeg vil peke på tre fellestrekk som går gjennom på hvordan, hvis vi ser på hvordan bruker politikere sosiale medier både i Norge og internasjonalt, så er det selvfølgelig nummer en for å oppnå synlighet, og det gjør de gjennom å bruke medielogikk. For som Kjersti sa, så har politikerne lært av mediene hvordan de oppnår synlighet og hvordan de oppnår oppmerksomhet. Sånn at politikerne bruker en del tabloide grep selv. Den kritikken som ble framsatt i Samtiden mot mediene, den kan nå rettes mot politikerne selv og deres rådgivere, fordi de også bidrar til personifisering og tar fokus i noen grad bort fra sak og på person, fordi det er det som fungerer. Sånn at det skal jeg snakke om. Punkt 1, synlighet gjennom medielogikk. Punkt 2, politikerne bruker sosiale medier for å få definisjonsmakt, for å korrigere mediene, for å gå omkring mediene, for å få siste ordet. Jeg skal si mer om det også. Punkt 3 er at de bruker det til dialog, men hva dialogen innebærer og hvor reell dialogen er, om den er mer enn illusjon av en dialog, eller om det er en reell meningsutveksling, det skal jeg også diskutere, men det er altså kontakten med velgere, eller en eller annen slags kontakt med opinionen, grasrota, det som rører seg da. En eller annen slags dialog, kommunikasjon, ønsker de også å bruke sosiale medier til.
Og hvordan kan jeg si disse tre punktene her? Jo, det kan jeg si fordi jeg har intervjuet norske politikere I forbindelse med valgkampen I 2013. Så intervjuet jeg de ledende norske politikere, partiledere og deres rådgivere. I tillegg så har vi gjort innholdsanalyser, nettverksanalyser og så videre over tid. Dette jo en veldig forenklet fremstilling, og det finnes mange andre aspekter man kan ta tak I, så vi kan godt diskutere det etterpå. Men dette I hvert fall min inngang I dag. Så synlighet. Ved å ta med publikum backstage, så får de en ekstra synlighet I sosiale medier. Vi ser her amerikanske politikere som leker seg med sosiale medier, med det da og president tidligere president Obama som leker seg der med selfie stang I en video som kanskje noen av dere har sett kanskje noen av dere ikke har sett den men han viser veldig lekende side ved seg selv og viser at han en vanlig menneske at han har det gøy og at han veldig uformell så han bruker sosiale medier for å vise at han en uformell og jovial person og en president som har mange egenskaper og noen ting han ikke fikser så godt. Som prøver å vise en autentisk side av seg selv. Og så har du familien Clinton som samler seg omkring et forsøk på å ta en selfie. Og det en liten film. Vi skal ikke spille den av, men det de gjør I den filmen at de leker litt med hvor vanskelig det og hvor de sier at du får gjøre det du som så ung til Chelsea da. Sånn at de forsøker å ta oss med på backstage, og det heter jo også at de tar en pause backstage. Så det som fremstilles som en backstage, det jo egentlig noe de putter veldig tydelig på scenen, hvor de ønsker å vise oss og gjøre seg synlig. Ikke bare som politikere som står på talerstol og viser en profesjonell side, men de ønsker også å vise litt hvem de privat, at de kan være litt fjollet og tullete, og at de har en familie som de prøver å ta selfie sammen med på samme måte som mange av velgerne har gjort. Her I Norge så det en politiker som har gått særlig langt I det å ta med sosiale medier inn I privatlivet. Det leder av Kristelig Folkeparti, Knut Arild Hareide, som viste på Facebook, han postet på Facebook, et bilde av sitt nyfødte barn på vei hjem med Sara Margrethe. Hjertelig takk for alle hyggelige gratulasjoner de siste dagene, og takk til dyktige ansatte på Ullevål sykehus. På den andre siden står det «En kaffe mens jeg venter». Så det et forsøk på å ta oss med inn I privatlivet, og vi får dele med han. Det ikke noe paparazzier eller pressen som gjør dette. Det det politikerne eller deres rådgivere som gjør det selv. Og I intervjuet med meg så sa Knut Arild Hareide at han hadde snakket med en finsk politiker som sa at det var veldig lurt å legge ut bilder av privatlivet sitt, fordi man fikk mye interesse for det, at det skapte mye engasjement. Han sa også at han lærte en del av Kjell Magne Bondevik, som hadde hatt stor suksess med å røyke sigar og være på fotballkamp og vise litt sånn folkelig side på den måten. Og Kjell Magne Bondevik representerer jo også et skille I det å personifisere valgkampen. Gjennom valgkampen I 2001, som slagordet var «Stem på en statsminister», I stedet for «Stem på KrF». Så det regnes da som et skillelinje mot det personifiserte I valgkampen. Og Knut Arild Hareide kan kanskje sies å bygge litt videre på det, I og med dette bildet som man vanligvis finner I familiealbum, som veldig privat, hvor man deler viktige øyeblikk med nære venner og familie, men nå deler han det altså med sine følgere på Facebook og får masse, masse kommentarer og masse, masse respons. Og det jo også som han sa, et forsøk på å komme pressen I forkjøpet og være tidlig ute med dette og slippe å få pressens versjon. Eller, ja. Dette bildet har dere allerede sett. Det også et familiebilde I norsk natur, Sylvi Listhaugs bloggprofilbilde.
Så ser vi også de norske politikernes favorittsyssel å gå på langrennsski I idylliske omgivelser. Det Jens Stoltenberg som sier på ski på Sørpolen, vakker og vill natur, du aner hvor en enorm Amundsens bragd var. Han og hans menn bygde polarnasjonen. Så det mektig. Og så det mye kjent folk I skispor I dag. Hyggelig å møte Raymond Johansen sikkert. Fortsatt god helg. Så der det Arbeiderpartiet. De sunne og viser. Det jo veldig mange måter å vise de private sidene på. Men det også ganske vanskelig å være privat og uten å gå over grenser. Så at det å vise I skisporet fortoner seg som en av de mer akseptable måtene å gjøre det på, som ikke, du går ikke inn på private grenser som familielivet, etc. Her har vi et eksempel på at det store forskjeller mellom norsk politisk og mediekultur og amerikansk kultur. Dere ser at det jo et veldig kjent bilde av Erna Solberg I stuen. Det finnes jo også lignende bilder I serien hvor hun har et veldig, veldig rotet kjøkken. Så rotet at de fleste av oss ikke ville sluppet noen inn I et sånt kjøkken. Men det ble da trykket I VG. Og hun lot det skje, og rådgiverne lot det skje. Trump, han ville ikke kanskje latt fotografen komme inn I det rotete rommet, hvis det overhovedet finnes noe rot der. Fordi her det jo så striglet og velstrukturert og glamorøst, at kontrastene jo, det jo skrikende kontraster. Så det norske, vi ser skisporet, og vi ser det trevste, og vi ser det koselige hjemmet til Erna, hvor familien står og titter bak, og TV-en står litt sånn på halv tolv. Det er så utrumpsk som det kan få blitt i uttrykket. Så dette peker jo I retning at det ikke fungerer så godt, den estetikken til Trump I hvert fall, på norsk. Punkt nummer to av de tre måtene politikere bruker sosiale medier på å skaffe seg definisjonsmakt, eller å få bruke mediene til sin fordel. Dette et intervju med SV-leder Audun Lysbakken I 2013. For oss sosiale medier en anledning til å nå ut til folket uten massemedienes filter. Altså, man ønsker å bruke sosiale medier til å omgå pressens kanskje vinkling og valg av saker, og selvfølgelig det en direkte kanal til folket som virker forlokkende for politikere som ønsker å kommunisere. Og Kjersti hadde et element inne I stad som viste hvordan noen ganger journalistikken nettopp gjør det. De velger ut saker, velger vinklinger, lager framstillinger av politiske saker som sånn cirka riktig, fordi at de også må ha sin dramaturgi og sin storytelling og sine seertall, sånn at de også har gjort utvalg av virkeligheten for å lage nyheter, for å lage overskrifter. Og når man som politiker eller som rådgiver sitter og ser på dette og ser at her det mange nyanser som skulle vært med, eller jeg skulle også vært med I den debatten, hvorfor kom ikke jeg med, eller mitt parti, eller hvorfor valgte dere ikke den nyansen, så det jo klart at sosiale medier gir en kanal til å korrigere mediene og til å framlegge sin versjon. Så bloggen til Sylvi Listhaug et eksempel hvor hun imøtegår oppslaget I TV2 I detalj, og hvor man bruker de mulighetene man har til å komme både mediene I forkjøpet, sånn som Fabian Stang, da han fikk vite at pressen hadde noe på han, så brukte han tiden mellom sitatsjekk og ringe tilbake til å skrive på sosiale medier for å komme til forkjøpet, sånn at det går an å både bruke det til forkjøpet og selvfølgelig diskutere etterpå eller korrigere og bruke sosiale medier til en egen plattform. Og Siv Jensen var også veldig bevisst på det, at for henne, før hun ble statsråd, så var
Facebook en måte som hun på en måte styrte som et Facebook var på en måte hennes mediekanal. Hun visste hvor mange følger hun hadde, hun visste demografien, hvem det, hvor, hvem det jeg når ut til. Og hun fortalte at nå har jo også TV 2 og NRK sluttet med veldig mange debattprogrammer. Så nå sitter vi jo igjen med veldig begrenset muligheter til å vise oss fram I debatter, sånn at vi må lage våre egne debatter, vi må bruke sosiale medier. Og det ser vi nå med en økende bruk av video på Facebook. Trump, han brukte sosiale medier I valgkampen veldig aktivt, og Twitter var jo hans kanskje hovedkanal. Og det som skiller Trumps strategi fra for eksempel Sylvi Listhaug og veldig mange norske politikere, at de norske politikerne, de sier ikke nei til mediene. De stiller opp I Dagsrevyen, de stiller opp I Dagsnytt 18, de stiller opp I frokost-TV og underholdningsprogrammer, og det et variert spekter av hva de stiller opp på. Mens Trump og andre holder veldig igjen og gir nesten ikke intervjuer, sånn at de får da en større vektlegging, og den bruken av sosiale medier bærer derfor mye mer preg av at de tar ballen og løper, enn at de bruker det som en korrigerende kanal eller en diskusjonskanal I tillegg. Det sånn at selvfølgelig når man begynner å korrigere mediene og si nei, det var ikke sånn det var, og dere tar feil, og hvorfor valgte dere ikke den og den vinklingen, så begynner man også å bli mer og mer kritisk til mediene. Og mediekritikk noe av det som politikere bruker sosiale medier til. Og særlig Trump. Han jo kjent for å bruke sosiale medier og da særlig Twitter til å kritisere både enkeltjournalister og her sier han for eksempel Everybody should boycott the Meg Riley show. Never worth watching. Always a hit on Trump. She's sick and the most overrated person on TV. Og her, remember, don't believe sources said by the very dishonest media. If they don't name the sources don't exist. Det veldig konspiratorisk og veldig, veldig preget av mistillit til mediene. Så det går både på personer, det går også på enkelte aviser som The New York Times. The failing New York Times is truly one of the worst newspapers. They knowingly write lies and never even call to fact check really bad people. Så han går veldig langt her I å karakterisere og sier at folk overvurdert og at mediene ikke kan stoles på. Så det har vi jo sett, disse eksemplene fra valgkampen, og som Kjersti sa, så fortsetter jo populister med sin strategi også når de I posisjon, og det har vi jo sett at Trumps krig mot mediene fortsetter, og at sosiale medier hans kanal til å fyre løs og fortsette den kampen. Det var punkt nummer tre, og jeg skal være rask. Det dialog med velgerne. Her har jeg et sitat som har krøllet seg litt på overgangen fra Mac til PC, men det Twitter det første jeg sjekker om morgenen, og det siste jeg sjekker når jeg legger meg. Politikere feedback junkies. Trine Skei Grande. Hun forteller da om at hun bruker Twitter til å sjekke hva folk opptatt av, og til å få tilbakemelding på hva hun gjør, og til å hele tiden kommunisere, og at det blitt en parallell syssel gjennom dagen, samtidig som man bruker etablerte medier og gjør andre ting. Når det gjelder det å være I dialog, direkte dialog med velgerne, så det egentlig veldig lite av det, hvis vi ser på internasjonal målestokk. Obama, som kjent som sosiale medieguru, kjempeflink, og alle ser opp til han. Vel, hvis vi ser på hva han faktisk gjør, eller gjorde, så diskuterte han veldig lite med velgere. Det var veldig lite kommunikasjon, det var enveis, det var kringkasting av budskap, det var branding, imagebygging, og det å gi budskap, politiske budskap, men ikke og vise frem hvem man som person, men ikke dialog med velgere. Her vi veldig forskjellige I Norge på en måte, fordi vi inngår I større grad I dialog. Det jeg sier
ikke at alle politikere i Norge gjør det, men Erna Solberg kjent for å ha noen sånne utveksling og av hvor hun her skriver, selvfølgelig skriver jeg selv, ingen ansvarer for mine skrivefeil, som et bevis på at hun skriver selv, fordi folk spurte nettopp om dette på Twitter, det virkelig du som skriver? Kan vi virkelig stole på det? Eller har du en rådgiver som sitter og skriver for deg? Og hun da sier nei, da det meg, og hun går også inn i en debatt med enkelte journalister eller vanlige velgere, litt forskjellig, og her nederst så sier hun nå må jeg konsentrere meg om potetskrelling for gjester om 2 timer, sånn at hun unnskylder seg for at hun ikke kan fortsette å twittre denne diskusjonen. Og det en ganske sånn folkelig måte å avslutte en debatt på når du statsminister, vil jeg si. Det ganske neppå. Så hun et veldig godt eksempel på det, å være i dialog med velgerne. Men den som gjør det aller mest nå, og den som har klart å gjøre det som veldig mange sier at politikere ikke gjør, nemlig å inngå i en reell dialog med velgere, det jo Sylvi Listhaug, fordi hun og hennes rådgivere bruker sosiale medier til å ikke bare presentere seg selv og sin politikk eller ståsted, men også å svare direkte på kommentarer. Og siden vi har sett så mye debatt om Sylvi Listhaugs Facebook-bruk og så veldig mye engasjement, så vil jeg påstå at det sier noe om den kraften som ligger i det å svare velgerne, og det å se brukere og bruke mediets interaktive design til noe annet enn å bare bruke det til enveiskommunikasjon som, med store bokstaver, som typisk Trump gjør. The system is rigged. Takk for meg.